heter Anne Gulbrandsen, 21 år gammel. Jeg går på skøyter for Eidsvoll Turn, og har gått på skøyter siden jeg var ca. 2-3 år gammel. Og begynte fordi søstra og broren min gikk på skøyter, så det var ganske naturlig. Men jeg likte det ikke i starten, i det hele tatt. Så det var ganske vanskelig å få meg ut på isen. Men så ble det bare mer og mer morsomt. Så nå trener jeg mellom 20 og 25 timer i uka. Det beste jeg har oppnådd så langt er å bli junior-Norgesmester i sprint. Det var i 2013. Og grunnen til det er nok at det var det siste året mitt som junior. Så det var siste muligheten til å stå øverst på pallen. Så var poengsummen helt lik etter første dag mellom meg og ei annen. Så da var det bare å gi alt andre dag. Og da var det deilig å få ta med seg en leibærkrans hjem. Forrige sesong ble jeg ganske ødelagt av at jeg hadde kyssesyke og fant ut av det alt for sent. Så jeg trente egentlig i stykker kroppen. Så nå har jeg brukt ganske lang tid på å bygge opp kroppen igjen. Og begynner vel kanskje å nærme meg det nivået jeg var på i fjor sommer. Men jeg sikter mot å delta i World Cup til vinteren.